Hvem kurset for da? Så kurset selvfølgelig for voksne barn og foreldre som deltar sammen. Men også voksne barn og søsken som deltar sammen med en eller begge foreldre. Også for voksne barn som deltar sammen med egne partner eller foreldre. Eller for foreldre som deltar alene sammen med andre alene foreldre og familie. Det blir en sånn sunn, kan du si, blanding. Slik at man kan befrukte hverandre med de ulike perspektivene. En ting som jeg ikke tok med her, men jeg snakket med noen fra Sverige som var med på kurset, så det var noe av det fineste for henne var å kunne treffe andre og høre andres fortellinger. Så hun hadde ikke kontakt med sin sønn. Det var så godt å kunne høre sønnen til en annen mor fortelle om hvordan han hadde det. Og da kjente hun veldig hennes egen sønn igjen i hva han hadde å si. Så det åpnet opp hennes perspektiv. Det opplevde andres perspektiv der. Og hva skal deltakerne lære? Det defineres som et kurs framfor terapi. Og det egentlig mener med det, er at disse som deltar må ta ansvar for egen prosess. Men hva skal man da så lære hvis det er et kurs da? Og det er 4 punkter her, for det er sikkert flere punkter også. Nå kan du forstå egne og andre familiemedlemmers følelsesmessige reaksjonsmåter og behov. Først for det bedre, hvordan de ulike behovene vi har på hver kant. Å kunne beskrive og lære å regulere negative reaksjoner og samspillsirkler som skaper smerte. Dette er alfa og omega. Det er i den grad vi kan regulere våre følelser. Vi kan gjøre oss i stand til å begynne å innta et andres perspektiv. Hvis vi er dysregulert, er vi helt stengt fra det å kunne forstå hvordan andre har det. Det er slik er hjernen skapt. Det er bare noe der, og hvor kan vi hjelpe? Hvor kan vi hente hjelp og støtte? Hva trenger vi for at vi er i stand til å regulere våre egne følelser, sinne, bitterhet, skuffelse og det ene med den andre? Og så 3. punkt, forstå hva som skal til for å sikre nær og trygg kontakt familiemedlem seg imellom. Ja. På hvilken måte, hva skal til kontekstuelt sett for at vi kan bidra til at vi er rimelig trygge på at når vi treffes på en annen måte, at det kan være bra for oss. At vi ikke må være beredt til å måtte forsvare oss, for å si det på den måten. Ja. Og er vi bedre i stand til å benytte mulighetene for å respondere på en måte som skaper trygghet. Ja, hva skal vi gjøre på en måte? Hvordan skal vi være? Hva skal vi si? Hva skal vi ikke si? Hva skal vi la være å si? Når man tenker tilbake til de responsene jeg fikk nå de siste dagene fra de som har vært med, så det er veldig mye som på en måte tilsier at det er jo nettopp disse tingene her som folk er blitt mye mer klar over og bevisst på. Så håper meg la meg være med. Oppbygging av kurset, nå går vi liksom inn i selve strukturen og hvordan det ser ut. Det er jo 7 økter, og kurs til sammen, det varer i 12-14 timer. Så det er jo veldig kort tid. Og det er jo ikke en av de, jeg har jo familieterapeut i bunnen, jeg vet jo at 12-14 timer er veldig kort tid for å få til sånne vesentlige forandringer i menneskets liv, relasjonelt sett. Og derfor, når jeg får disse responsene tilbake, som jeg har berettet litt om nå tidligere, folk er så utelukkende, opplevde utelukkende endrende på den måten som de forholder seg til forholdet på. Jeg synes det er ganske bemerkelsesverdig. Så det er et eller annet med den strukturen her, og den tilnærmingen som virkelig er noe for seg. Det er noe unikt, det er noe virkelig verdifullt. Kurset kan, sånn som, det kan foregå på forskjellige måter, enten over 2 hele dager, sikkert måten Follow Nancy har gjort det på lørdag og søndag, eller fredag og lørdag. Det er veldig avhengig av den konteksten man jobber i, og finne frem til en måte som fungerer for både den som skal holde kurset og de som skal delta. Det siste i november så hadde vi det over 2 ettermiddager og en hel lørdag på dagtid. Og det fungerte veldig bra. Og det som er interessant, synes jeg, framfor å ha kurs over 2 dager, hvis man deler det opp, så har man sånne hulrom innimellom, som gir rom for å gå tilbake til hverdagen og reflektere over den informasjonen man har tatt imot.
Og man kommer tilbake til den neste økten med andre tanker og andre refleksjoner, altså liksom på en måte som ikke er mulig når man har det liksom over 2 dager uten en pause, på en måte. Så jeg tror det er veldig mye som taler for å spre det litt ut, faktisk. Så selve strukturen, her har vi 7 økter, 7 samtaler, 7 tilknytningssamtaler kan man nesten si da. Her har man det liksom, økt 1, vi jobber med familieidentitet, økt 2, tilknytning og se på det negative samspillsmønster man kan havne opp i. Hvordan ser det negative samspillsmønster ut i vårt familie, mellom oss, i vår relasjonell? Hva slags forståelse og hjelp kan vi få fra det å treffe andre i en lignende situasjon som oss selv? De voksne barn og foreldrene kan møtes og snakke sammen hver for seg. Og så komme tilbake og se nærmere på hva slags konflikter oppstår. Er det noe virkelig vi må ta tak i her, for vi må rydde opp i her, for at vi skal kunne i det hele tatt tillate oss selv å kunne ha god kontakt med hverandre igjen. Ofte bestemte ting, bestemte hendelser som har forekommet, som har blitt til en sår i familien da. Og etter vi økt seg, så å jobbe med en samtale som angår de voksne barnets behov, som de føler ikke har blitt forstått og møtt. Kunne gi uttrykk for hva det er jeg egentlig trenger fra mine foreldre, og kunne gi uttrykk for det, og oppleve at det blir møtt på en mottakelig og forståelsesfull måte. Og det siste blir en slags konsolidering, eller man gjenfortelling, og man kan liksom omskrive familiehistorien litt, eller narrativet omkring relasjonen, fra det negative til det positive. Men jeg skal gå gjennom de tingene nå litt mer detaljer. Første økt, samspillsøkt, eller samtaleøkt for familieidentitet. Det første øvelsen her, ser du. Hvert voksen barn og hver foreldre skriver ned en ting som berører dem når det gjelder den andre. Noe de setter pris på å respektere, eller positivt overrasket over, eller er glad for hos den andre. Og du verden, den innvirkning den lille øvelsen her har på familien, altså. Det er 2 ting som virkelig gjør inntrykk. Og så hvis jeg går tilbake til 2 øvelser, er det både denne her, og hvor familien forteller litt om hva det er som gjør oss til familien. Det første der. Det er jo, hva er det som, noen forteller, hva er det som har skjedd, eller hva slags, legende eller fortellinger har vi som bidrar til at min familie, eller vår familie, er annerledes fra andre familier. Det er alltid et eller annet. Fra nærtid eller fra fortid, ting som har hendt, som familien har opplevd sammen, som skaper en følelse av at yes, min identitet, den ideen jeg har, hvem jeg er, faktisk har en nær tilknytning til min familiehistorie. Det er noe som folk flest ikke bruker så veldig mye tid på å tenke over. Så liksom, det virkelig gjør noe, emosjonelt sett. Og så den neste, hvor man begynner å gi hverandre, fortelle hverandre og gjøre det eksplisitt, hva det er man virkelig, hva den andre betyr for en. Så du kan se dette i praksis, for en av de kursene jeg jobber med online. For språket er litt vanskeligere, både amerikansk og lydkvaliteten er litt dårlig, så jeg tekster sikkert dere kan forstå litt mer. Her er det datter og far som utveksler litt om hva de setter pris på hos hverandre. So, what do you imagine that Stephanie says that she admires, respects, cherishes with you? Yes, I've certainly said that I like fun loving and that I focus on having a good time in my life. You're fun loving and you focus on having a good time in your life. That's what you think Stephanie has written about you. Yeah. Right. Okay, Stephanie. Okay. I didn't write the word fun loving. I also wrote a good work ethic, an ability to figure it out even if you don't know, encouragement to just ask for what you want, and creating the life that you want.
Ja. Nå, se på faren. Bare se på han. Bare det her. Yeah, it feels accurate. I think that is me. I appreciate that Stephanie sees that part. Yeah. So what are you feeling at this particular moment? That some of my positive attributes have made it through and are seen by Stephanie. Right. Her åpner vi opp for å møte hverandre på en annen måte. Se hverandre på en annen måte. Så kommer vi til neste samtaleøkt om negativt samspillsmønster. Og som hjelpemiddel her så bruker vi en rollespill. Bare om det med, på norsk er det liksom om en liten krangel omkring hvorvidt det voksne barn skulle komme hjem til jul eller ikke. Og hvorvidt mor og far er liksom uenige om hvorvidt han bør eller ikke bør komme hjem til jul. Jeg bare liksom viser litt her hvordan vi gjør det i praksis, hvor jeg får se det. Han fjerner seg mer. Det var fra kurset vi hadde i januar. Mer fra meg og familien. Det blir så omstøtt. Jeg hater det. Du vet at jeg aldri liker å planlegge noe særlig fra min tid. Jeg hadde ønsket at du kunne godta at det er sånn jeg er, og ikke ta det så personlig. Nå begynner jeg å kjenne på trykket. Dette er så slitsomt. Ok, så det vi gjør her, at vi deler rollen ut blant de som deltar, og så har vi en overstemme og en understemme. Så det er jo en overstemme av det som skjer i rommet, og så er den understemme av det som skjer inn i personen. Så som viktige perspektiver som kommer opp her da, relasjon uansett hvordan det ser ut, illustrerer måten familiemedlem har lært å håndtere følelser på. Ja. Og når det blir vanskelig, er det resultatet av den enkeltes mislykkede forsøk på å håndtere sårbarhet og utrygghet i familien. Og det sier også noe om følelsen av hjelpeløshet og villrede, og når det låser seg, er det uttrykk for at denne opplevelsen er gjensidig. Begge opplever smerte, begge er offer for fastlåsheten, og så ser det faktisk at de ender opp i dette og opplever dette, speiler noe av at de faktisk betyr noe for hverandre, men klarer ikke å finne ut av det. Det er en paradoks. Det er det som er gøy. så det er viktig å prøve å få gjort noe med det. Ikke sant? Hvordan skal man kunne gi uttrykk for det på en god måte, og komme ut av det. Og det første strategien man bruker i parrelasjoner ellers er å beskylde den andre. Du har feil, du skulle ikke ha vært sånn. Men en viktig grunntanke her, eller grunnforståelse, er ingen er feil. Men vi kan alle reagere på rigid og reaktiv måte når vi føler oss utrygg, feiltolkede, misforstått, og ikke god nok sånn som vi er. Når vi havner der ved en av disse følelsene inni oss, at vi er utrygg, føler oss feiltolket, misforstått, eller ikke vi er god nok sånn som vi er, så kommer det en reaktivitet. Og da havner vi opp i en runddans, hvis ikke vi klarer å stoppe opp. Det er forsterket, blir selvforsterkende runddans. Det er jo hele greia med EFT å forstå den runddansen, slik at man kan gjøre seg i stand til å komme seg ut av det. Og da må man jobbe sammen. Det nytter ikke å gjøre det ensidig. Man må forstå det begge to. Så kan man jobbe sammen for å kunne komme seg ut av det. Det er jo liksom EFT sin kongstanke, det. For å få det til, så må vi begynne å forstå hva som foregår på overflaten. Og det som skjer på overflaten er uttrykk for det som skjer under overflaten i oss selv. Vår dypere lengsler og tilknytningsbehov. Hvordan får dette til? Og da må vi begynne å regulere og informere hverandre. Ja. Det er ofte man ikke klarer selv over hva det dreier seg om. Fordi man kan ikke informere en annen, for man vet selv hva det er som verker under overflaten i oss selv. En lengsel etter nærhet, eller å bli sett, være god nok, og det ene med den andre. Under kurset så har vi brukt dette skjemaet her, liksom her har vi en linje her, og det som skjer på overflaten, og det som skjer under overflaten her. Følelser på utsiden, følelser på innsiden. Og følelsene på innsiden har med våre tilknytningsbehov å gjøre.
Så det er liksom økt 2. Og så kommer vi til økt 3. Så økt 3, jeg tror jeg har skjønt liksom dynamikken i dette her. Ved hjelp av rollespillet, så skal vi se litt nærmere på vår egen familie og vår egen relasjon. Hva som skjer med oss nå. Hva som skjer på overflaten og under overflaten hos oss. Og så har vi økt 3. Og vi har sånne øvelser hvor vi skal på en måte prøve å pakke ut denne negative syklusen i vår egen familie. Vi har jo og da har vi en liten hva vi kaller visualiseringsreise, eller visualisering for å hjelpe folk å få kontakt med det negative eller det problematiske og det negative samspillssyklusen som det kan havne opp i sin egen familie. Jeg kan se en liten opptak. Ta deg god tid til å finne frem til en situasjon der du opplevde at dere, både voksne, barn og foreldre, hadde det godt og greit sammen. Så hadde man gått sammen, det først. Så fokus på det positive. Skift nå fokus til en annen situasjon der dere ikke hadde det så greit sammen. Finn frem til en bestemt vanskelig situasjon som har oppstått dere imellom. Og under den øvelsen skal man prøve å skrive ned hvilken situasjon det var. Hva du opplevde i kroppen din, hva du følte under overflaten, følelsen, og hva du sa til deg selv om deg selv, og hva sa du om den andre. Hva sa du til deg selv om deg selv, og hva sa du til deg selv om den andre. Når mitt familiemedlem og jeg blir rammet av en utfordring som hindrer oss i å forstå, nå frem til å ha en følelse over andre, reagerer jeg ofte med hva som skjer på overflaten, ja? Og da føler jeg meg, var den første tegn på at jeg begynner å føle det slik. Hvor kjenner jeg det i kroppen? Når jeg har det slik og føler det sånn, kan jeg si til meg selv. Og da har man forskjellige valgmuligheter, ja? Og så, i kursheftet for deltakere, man bør ikke finne opp alt selv. Man kan velge mellom lister av ulike alternativer. Det jeg gjør og det jeg føler, og det gjelder for alle områder. Og det hjelper å få en liste hvor man kan velge mellom og tikke av, krysse av hva det er som gjelder for meg når det gjelder disse situasjonene jeg opplever hjemme hos meg selv, sammen med min familiemedlem, min mor eller mitt voksen barn eller far. Så har vi et eksempel av dette, også den samme familien som før, fra USA. Vi ser hvordan de gjør dette her. Ja, skal vi se. Yeah, so when you and I are not connecting, but in disagreement, I often react by belittling and lashing out. And you, Brian, react by? Yeah, I mean, we describe different situations, and I guess, you describe the ones that, yeah, I guess, the way I would describe the incident that I said is by shutting down and rationalizing my feelings. Yeah. Oh gosh. Yeah, when my family member reacts in this way, I often feel, when you react in that way, I often feel, unseen, unmet, and unimportant. Den føler seg ikke sett, ikke har betydning i en sånn situasjon, ja. Det er sterkt. Jeg fikk lov til å dele refleksjon som familiene gjorde seg etter å ha gjort denne øvelsen her i november. Så dere hører litt her, det er en plenumrefleksjon etter å ha gjort den øvelsen sammen i familien, i sånn breakout rooms, i hver sin familie da. Jeg sier jo at de 2 dagene her har satt i gang enorme prosesser inni meg i forhold til hvordan jeg er, og hvordan jeg reagerer, og hvordan jeg ser på situasjonen. Og ikke så mye, altså selvfølgelig i relasjon, men jeg ser jo at arbeidet skal jo være i meg. Og det har på en måte åpnet opp for å få en større forståelse av
hvorfor jeg har de reaksjonene som jeg har, hvor kommer de fra, og jeg kan faktisk gi slipp på en del av de. Og det har vært en sånn litt liberaliserende følelse å kjenne at jeg på en måte kan gi slipp på en del ting som man har vært avhengig av, eller forventet, eller sånne ting da, for å gå videre i livet. Så for meg så det mer en indre prosess som har gått i de dagene imellom, da, som jeg setter veldig stor pris på. Det voksne barn som snakker da. Ja, og så skal vi høre mor da. Hei. Ja, jeg synes det har vært veldig positivt det også, og håper at dette kan få relasjoner og ting til også, at vi kan komme sammen igjen og snakke sammen etter dette her. Og da det i hvert fall en begynnelse for meg. Ja. Jeg synes at dette mor og denne barn, de hadde ikke snakket sammen på 4 år. Og det var de to som dere hørte i starten av kurset, de hadde tilbrakt jul sammen. Tenk på en forandring. Så det synes jeg det så fantastisk takknemlig arbeid altså, å jobbe med dette her. Altså, det så givende. Og så har vi økt 4 da, og da kommer folk sammen, kan treffe folk, foreldre kan treffe foreldre, voksne barn kan treffe voksne barn. Da går man hver til sitt og gjør litt forskjellige ting. Men det foreldregruppen, de får hjelp til å prøve å se tilbake til hva det for deres egen oppvekst og bakgrunn kan bidra til at de har havnet opp i det mønstret som de har havnet opp i med sine voksne barn. Det veldig ofte at når de får reflektert over det, at de opplever en situasjon med sine voksne barn på akkurat samme måte som de opplever med sine egne foreldre. Det skjer veldig ofte. Det et mønster i dette som det. Man har liksom bare ført noe videre. Så vi har noen visualiseringsøvelser. Jeg har 2 forskjellige. En som går litt mer i dybden for å utforske blokkeringene. Ting som oppfatninger kan stå i veien for å kunne se voksne barn. Se hvordan det for sitt voksne barn. Så det den ene. På den andre siden, så de voksne barna, vi får muligheten for å reflektere over hvordan de opplever sine foreldre ut fra 3 kriterier. Hvorvidt de opplever foreldrene lydhør, tilstedeværende, lydhør og oppriktig engasjert i deres liv. Og så kan de reflektere sammen med kursledere og hverandre om disse tingene. Og få de støtte hos hverandre, men også får de da mulighet for å kunne sette ord på ting som de har gått og bære inn i seg, på en måte som gjør det mulig for dem å kunne legge det frem for foreldrene sine på en helt annen måte enn de ellers ville kunne gjort. Det veldig viktig. Som ikke anklagende, men som tar utgangspunkt i ens egne behov. For et oppriktig ståsted. Har jeg snakket litt om hvordan det var å gjøre det? På en måte person som i samme situasjon. Om de forskjellige tingene. Ja, ikke sant. Noe spesielt som gjør det inntrykk på deg, Elise, eller som kommer opp for deg som du sitter igjen med, som du synes du er komfortabel med å dele, eller? Ja, altså lytte og huske på kanskje bare at når man snakker med andre og man kanskje hører at de har en annen historie og føler at deres historie annerledes fra sin, så betyr ikke at deres egen historie betyr mindre, og deres følelse betyr mindre. På en måte? Det som veldig, men liksom, som jeg kjente åpnet seg for min del, det var at altså min væremåte imot min datter reflekterer også litt tilbake igjen til, du kan si, jeg kan forstå at hun opplever egentlig meg kanskje på sin måte, fordi man har man har vært et barn selv også, og har foreldre. Og de følelsene som
som jeg sett med gjenspeiler kanskje også den usikkerhet, min egen usikkerhet i forhold til kommunikasjonen min til Elise, som blir kanskje også i jeg formidler to sider av meg selv. Ja. Hun erkjenner i offentlighet at jeg ser jo nå, jeg forstår at min datter opplever meg på den måten som hun gjør. Fordi jeg opplevde akkurat samme måten med mine foreldre. Jeg skjønner det er der det kommer fra. Det er det hun egentlig sier. For en mot det skal til for å våge å gjøre noe sånt, og hvor helbredende det er. Siste økta, når vi har gjort denne prosessen, og det er så ofte med denne, når man møter foreldre og voksne barn hver for seg og møtes, og så kommer de sammen etterpå og deler hvordan det var, sånn som vi hørte litt et utdrag fra der. Da har man skapt en slags trygghet, en åpenhet og en trygghet i det felles rommet. Som gjør det mulig å virkelig nærme seg ens egne sårbarheter fra et annet ståsted, uten frykt for å måtte forsvare seg. Ja, er dere med? Og da har vi kommet til økt 5, hvor man på en måte kan gå rett på og prøve å se på bestemte situasjoner som har vært av særlig betydning og skapt vansker. Og heller vise et eksempel her, fordi jeg ser tiden går. Med den amerikanske familien, igjen det samme familien igjen, se hvordan datteren legger dette frem for sin far. And so the instance that I chose was when I was home and you wanted to talk about what was happening for Christmas. And Mom wasn't home. And really, you know, in the conversation, I don't think the hurt for me was so much in the conversation of me saying it feels weird to talk about this without Mom here. That part felt like uneasy to me, but where I noticed the heat and the pain came up for me was when Mom got home and you went to tell her, Stephanie and I talked without you. And what happened for you? The initial feeling that, like, the first feeling was what we talked about yesterday, was the feeling of like rage and anger and and getting mean. That then behind that, under that. Yeah, under that, said I can't trust you. Yeah. Felt betrayed. Yeah, I felt betrayed. And I think under that was even this slimier feeling of trying to understand why you had done it, and the like warped narrative, the warped story said, well, he's doing it because he gets something out of pitting you and Mom against each other. Something about this pattern benefits you, because that is a pattern that we've had for a long time. I think you set me up. Yeah, you set me up, and you set me up because it benefited you. Yeah, that's my suspicion, right? Yeah, the story I tell myself is you did that because it benefited you. Yeah. That's what I feared, that you did it to benefit yourself, right? And I felt so betrayed and lonely. Let down. Yeah, it reinforced the idea of my parents and I are not together. It's not even like, okay, my mom and I don't always get along. But also, like, I can't rely on either parent.
in that moment, it felt like it was never about taking care of me. It was about taking care of you. I felt abandoned. Dropped, abandoned at that moment. Yeah. Well done. It's very painful. It's frightening. So Brian, yeah, I see that moves you deeply. Yeah, I understand how Stephanie feels. I want to say used. Yeah. And say that directly to her, please. Yeah. I understand, Steph, that you felt used and betrayed. I know that you often felt in between Mom and I. And for you to feel like you were with no one and no one had your back. And that I was acting for my own benefit at your expense is hard to say and breathe at the same time. Yeah. Yeah. I understand how that must be for you. Yeah, I understand. I understand what you're meaning about it also. So, how damaging. Yeah, I see you reliving it right now, right? Yeah. It's painful to see. And to feel how opposite from love that feels. I'm really sorry, Steph. I'm really sorry it brought up those feelings of betrayal and selfishness, of my own selfishness at your expense. So how is that for you, Steph? Do you believe your father? Yeah. Yeah, thank you for saying that, Dad. Thank you for that sincere apology and reflection. I really appreciated hearing what you heard from me in your own words. That helps me know that you understood. Yeah, I feel the sharpness and the damage of that feeling, so I'm really, really sorry. Så et godt eksempel av en oppriktig unnskyldning. I kursheftet så er det beskrevet ganske detaljert hvordan man legger opp til å kunne gjøre det mulig å foreta en god unnskyldning, for å si det på den måten, en beklagelse på den måten der. Så, og den siste, det som gjenstår på en måte, er den holdt meg samtalen, hvilket egentlig er familien kommer sammen der voksne barn kan be om å få et tidligere behov som de ikke har følt anerkjent. Og det kan ha å bli akseptert, og tillit, trøst, respekt, å bli verdsatt, bli hørt og forstått, eller noe. Og til sist har du en liten klipp her hvor du ser en annen familie, og her er det komplisert, det viser altså her har vi to sønner og deres ektefeller som er med på kurset, så slik kan det også foregå. Ganske komplisert. Men egen historien her er jo at foreldrene har vært veldig ærgjerrige på sønnene sine vegne, og kona har ikke følt på en måte at de blir sett og respektert, og deres egne ønsker blir på en måte tatt hensyn til.
og at foreldrene ender opp med at sønnen føler seg liksom revet mellom ektefellene sine og sine foreldre. What would you like to say to your mum and about your longings and needs? Yeah, I mean, for me, I need you to let me be selfless and not try to put me on a path and not be afraid that I'm going to get myself in trouble. And the career example is an easy one to say, and I've had to do my own internal correction on this, but Em and I have the same job, right? We apply for the same jobs, and Emma's going to lead the way in terms of where we go from a career standpoint, and I'm all okay with that because I know that we're going at it as a team, and I've seen signs of mom and dad being really supportive of that, but I've also seen signs and hints that make me think maybe they want more for me, and I'm okay not getting more for me. I'm selfish and I don't need that, but sometimes I feel like they want me to have more, and I need them to understand that I'm okay. Is this directed at me or at both of us? Well, both. Have you guys just kind of trust that I'm going to be okay and make some choices that our family unit and our career decisions are going to be okay. Ja. La meg være meg. Hold meg, la meg være meg. Ikke på en måte selve essensen bak hele opplegget her da. Så det var det hele. Veldig hyggelig at dere som kom, og jeg håper dere fikk noe ut av det. Ja. God kveld videre. Ha det. God kveld. Ha det.